På femte samarbeider Ploxy og Donzi elegant. I hvert fall Baron, ja. Hvis ikke Ploxy klarer å gjøre en fantastisk... Ja, skal ha prøvd seg, men slenge da, rett og slett ut bare Magne Johan der. Nå skal Ploxy få det for å ta Baron, og får Baron også Ploxy! Han ble stønnet hele veien gjennom mens Dark Passage lå og ventet. Og... På fjerde ser vi Lightning gjør det han gjør best. Det er koselig. Ser ut som... Ja, her kommer Lightning. Skal han stjæle dragen? Den magiske Lightning-smiten, og han får med smiten også! Lightning! Hver gang. Hver gang. På tredje, hvilke fløyker vær nå dårligere enn motstander jungleren? For det ser ut måten de beveger seg på. Fløyksre, inne mot dragen, tar den kjapt. Å, Lightning nå! Det der er sånne smites vi er vant til å se. Da mister du den over til Faker. Ja. Smite på direkten i det han lander, og da gir han muligheten for at Faker kan komme til med hoppene over, og i samme kombinasjon vi så BXC gjør forrige gang, rett tilbake igjen fra Dark Passage etterpå. Andre går til Big Fat, som viser oss hva Tristanas reset kan gjøre. Etter hvert etter han dykker opp, for han har ikke fått tilgjengeligheten heller. Johnny Boytor blir funnet litt langs fremme, og fikk ikke av Slicing Matchroom før Sonjasen heller. Så se den skaden da, som kommer ut med Owen og Big Fat. Skal han få en ganske grei move og jobb, rett og slett med å hoppe fram etter den andre. Det er en triple han og Veda sikker oss med, der ser han kvaden. Er det frem til å få en pentakill også da, Big Fat, hvis det er noen som gjør det, så er det selvfølgelig det med Timothy. Å nei, vi har stjert ut! Men! Og da skal Big Fat bare få lov til å drømme og håpe. Og på første runde space av kampen på best mulig måte. Renekton også, veldig langt oppe faktisk, i det han offrer alt inn, men må være forsiktig da, se space! Han bare blås! Prebs fra denne jorda, rett og slett. Bossen er med å prøve, men Axis henter han med tilbake igjen, og da er det en dobbelt Celestial Gaming. Og Mies Yellow i full flykt, Axis bare flasher fram, plukker med han nå! Sikker med trippelen på space, og med det da, jubel, så må du dessverre bare se på. Igjen Slamps med å baite gutta, det er quadra kill på space, Magne Johan. Entes også tilbake, skal dere gjøre det Big Fat & Black og BX3 ikke gjorde, og gi pentakill! Over til space! Når MySMG holder et visst håp i livet om sluttspill.